Innsatsleder Pål Kristensen, det har vært en trafikkulykke på Langnesveien fredag ettermiddag kveld. Kan du fortelle hva som har skjedd? Det som har skjedd er en bil har kommet ut fra parkeringsplassen bak som vi ser, og så er det en bil som har kommet fra Kristiansand sentrum og har ikke klart å stoppe. Det vil si at de har kommet til, de har klart å kollidere. Det er fire personer som er involvert, og ifølge helsepersonell som var på stedet, så har en sendt inn til legevakten for en lettere sjekk. For det er ingen personskade. Nei, akkurat. Ja. Så dette har gått etter forholdene bra? Etter forholdene har det gått veldig bra. Mm. Og veien holdes åpen for trafikk? Veien holdes åpen for trafikk. Vi har fått bil ut av veibanen.